poquito más o la fe y comerla. Tal vez va a ser. ¿Qué cubo está aquí? Está. Con. Our forces now occupy Alpha 1. Ah, that's what happened. Yes! Securing sectors. Enemy has majority control.
får jeg tatt. Da får jeg de andre ta. Og tagge. Hohoho! Tror jeg ikke på dame. Oss på helikoptern. Det er ute. Vann her, altså. Herregel. They've captured Sector Charlie. Enemy has secured an objective. Kjør. Riktig. Bra. My pack is ready to drop.
Cool. Oh, det är mycket blodbrott. Åh. Jag kör en drit med. Okej. Det är med bilen i alla fall. Skyt dem, gutta! Skyt dem! Nei, kom igjen da. Nei, hvis ikke. Nå skyter dem. Åh, det kom til. Skal jeg prøve på å støtte? Prøv å... Man så på den trær. Nei! Ja, det var en av gutter som hoppet inn og kjørte. Hoppende på det helikopteret da, og skyter det. Der. Ja! Ohohoho! Rett i halen på han. Det var nice. Det er ikke like episk som jeg hadde tenkt. Den LMG'en her, den helt ut. Capture that objective! Watching your progress! Jeg ser ikke noe rekyl på den. Hvis du legger da, så går sånn. Det er ganske gul. Hoppe på den her. Det er den nederste av LMG'en. Nei, vi tar B'en jo. Før jeg kommer. Nei, det er på meg jeg skal være med. Det er bare sånn. Da, ikke opp. Hørte på dette flagget. Oi, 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 oi. Gi, oi, gi, oi. Я в порядке, не подходите! Thanks. Whatever. Both sectors are now under our control. My car isn't by shooting. Oh. You can shoot it, eh? Maybe you could talk to the tank. Yeah. Reinforcement's still coming, but we're at half strength. Enemy control sector alpha. Taken by hostiles. Ah. We can't keep it. Der! Oh, yeah.
Er det noen som vet hvordan man fikser den buggen her? Da den kommer ut av tanks. Det alltid kniv. Startet alltid kniven, eller granat. Sånn her, liksom, kommer ut. Come on. Det er sett du gjør det der med. Det her har jeg sett folk gjøre. Pass deg, gunship. Hopp, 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 hopp. Ja, se der. Helsikt! Hva skjedde der? Var jeg ny? Nei! Alt er brygg. Jeg prøvde å trykke Z igjen, jeg. For å... på, liksom... fly. For å stå på... plassen hvit, da. Da bare tok han en backflip og knakket ned i bakken. Our forces control most sectors. Prøver. Hører jeg det?
Nej, jag har ingen jag har ingen folk med mig. Jag tar flank. Jag tar den här. Keep holding those sectors. Enemy struggling. Friendly's engaging in objective Charlie 2. X-error.